sier vi hjertelig, hjertelig velkommen til Open Heaven I Kolben Kulturhus, siste møte I denne høytiden. Vi gleder oss I ettermiddag til å høre Sebastian Melen. Vi skal introdusere han litt mer etterpå, men vi så glad for å se dere som har kommet, og regne med at det kommer flere folk inn her. Vi hadde mye folk her I går, og det var herlig. Vi har hatt et fantastisk misjonsmøte på morgenen her. Veldig spennende å høre om hva Gud gjør I og utenfor Norge. Så dere som har kommet skal være så hjertelig velkommen. Skal vi gjøre det at vi starter med å reise oss opp, og så ønsker vi vår Herre og Mester Jesus velkommen. Takk, himmelske far. Takk at du her allerede. Takk at du har lagd et alter for oss her, som vi kan komme, Herre, bøye våre hjerter innenfor deg. Ta imot alt det som du har for oss I dag. Takk at ingenting umulig for deg, og ingenting umulig for den som tror. Så vi takker deg, Herre, for gjennombrudd, for vekkelse, at du vil møte hver enkelt en her I ettermiddag, og fylle oss opp med ditt ord, med din ånd, med himmelsk mat, Herre. Vi priser deg for det. Og så takker vi deg for at du her og betjener hver eneste en av oss. Du så hjertelig velkommen, Jesus. Amen. Da skal vi fortsette å stå, og så skal vi få det herlige lovsangsteamet her til å lede oss I lovsang. Og da, vet du, du med, og så gir du Herren alt det du har. Shine through all the praises that we sing for you, are the one we want to meet. Oh, Jesus, shine through all the
Praise my main good. Reis deg, Herre, praise my main good. Reis deg, Herre, praise my main good. Herre, hvor mange mine fiender er. Mange rett til seg mot meg. Mange sier til min sjel, det ingen som er for han hos Gud. Men du, Herre, et skjold omkring meg. Du min nærmeste, som løfter opp i tode. Høyt ropte jeg til Herren, han sparte meg fra sitt hellige berg. Jeg la meg sove. Jeg våknet, for Herren støtte meg. Jeg flykter ikke ondt, ikke man flykter seg imot meg rundt omkring. Reis deg, Herre, frelst meg, min Gud. Reis deg, Herre, frelst meg, min Gud. Reis deg, Herre, frelst meg, min Gud. Jeg flykter ikke ondt, ikke man flykter seg imot meg rundt omkring. Reis deg, Herre, frelst meg, min Gud. For du har slått alle fiendene på skjeven. Du har blitt til stykker i ugyldig stemmel. Frelse Herren, Herren til. Må du velsignelse være over ditt folk. Reis deg, Herre, frelst meg, min Gud. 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 Amen. Takk for oss. Ja, Jesus, det vår inderlig lengsel, det å kunne gi alt vi og har til deg, og at alt det du og har møter oss tilbake, Herre. Det å være ett med deg og kjenne deg og vandre med deg, Jesus. Du sannelig den kjæreste, den nydeligste, den herligste, den mest fantastiske vi kan kjenne, Herre. Og vi ønsker å bare løfte opp din navn, ditt navn denne kvelden, Herre. Jeg ønsker bare å sette fokuset på deg, Herre. Jeg takker deg for alle budskapene vi har hatt under denne konferansen, Herre. Takker deg for alle ord du har kommet med, alle oppmuntringer, alle innskytelser ifra den hellige ånd. Og Herre, vi ønsker ikke intet mindre i kveld, Herre. Vi ønsker alt det du har for oss her i kveld. Vi bare sier, vi ønsker deg varmt velkommen, Herre. Jeg ber om at du kommer med dine ord som ånd, som liv, som virkekraftige, som kan virkelig komme inn. Et ord ifra deg, Herre, kan endre alt. Et ord, salvet i den hellige ånd, kan bryte igjennom i noe i våre liv. Mer enn det 10 år med andre ting kan gjøre, Herre. Så Gud, vi vil høre ifra deg. Vi ønsker å bli berørt av deg. Vi ønsker å berøre deg tilbake, Herre. Vi ønsker å komme i kontakt med den du Jesus. Så vi takker deg for at din ånd virksom. Din ånd blitt uttytt, og din ånd her. Så gode hellige ånd, vi ønsker å bare anerkjenne at du her. Vi ærer deg, hellige ånd. Takk for at du herliggjør Jesus midt iblant oss. Takk for at du levendegjør han for oss, slik at vi kan kjenne han. Takk, Herre, for at ditt ord sier, må Guds kjærlighet og Guds nåde og fellesskapet med den hellige ånd være med dere alle. Vi ønsker det fellesskapet med deg, hellige ånd. Vi ønsker ikke å ignorere deg eller å haste oss igjennom og bare be om at du skal velsigne våre ting. Vi ønsker å gjøre dine ting, hellige ånd. Vi ønsker å komme på plass. Vi ønsker å være på den frekvensen som ditt ord sier. Den som har ører, høre det ånden sier til menigheten. Herre, det det vi ønsker for denne konferansen og for avslutningen her. At vi har ører til å høre det ånden sier. Vær virksom i våre liv. Gjør det du ønsker å gjøre, hellige ånd. Jeg ber også om at dette kan være en sånn kveld hvor vi tar tak i de tingene vi kanskje har unngått å berøre fordi det ubehagelig. Men det områder du ønsker fullstendig seier og gjennombrudd i våre liv. Og vi takker deg, Herre, for at i deg, i lyset, så kan ikke mørket eksistere. Det ikke engang kamp mot lyset og mørket. Lyset har vunnet. Mørket bare fraværet av lys. Og takk, Herre, for at du har kalt oss, at i deg så får vi også være verdens lys.
Og Herre, vi ønsker å skinne for deg og herliggjøre deg og gjøre det lett for at mennesker skal bli frelst og møte deg og oppleve deg. Så Herre, vi bare innvier oss for dette møtet og bare sier, gode Hellige Ånd, tal, beveg, gjenoppliv, kom med din pust, kom med din kraft, kom med ditt liv. Og Herre, jeg ber om de drømmer og visjoner som du har innplantet i menneskets hjerter. Og jeg ber også for de tingene som ikke et menneske har hørt eller sett eller fått med seg, men som du har forberedt for de som elsker deg. De tingene, de dybdene i Gud, vi vil ha alt, Herre. Vi vil være dine venner, hvor du kan faktisk dele ting med oss, fordi du ser, wow, jeg har noen jeg kan stole på. De ønsker vi å være, Herre, noen du kan regne med her på jorden. At du har et folk som du vet, de kan jeg ha tillit til. De har stått tidens prøver, de har stått gjennom stormer, og de er hengitt, og de elsker, og de søker meg. Herre, her er vi, og vi vil søke deg for det året som er nå, for årene som kommer. Og Herre, vi ønsker å være en gjenoppreist menighet som har gjort seg klar for din gjenkomst. Ikke en menighet som ber, kom Jesus, fordi de er redde og synes det er så mørkt, men en menighet som er kjærlighetssyk, som sier, kom, Herre Jesus, kom, en brud som har gjort seg klar. Å Herre, vi takker deg for at du gjenoppreiser noe blant ditt folk i denne tiden, en frimodighet, en hengivenhet og en overgivelse til deg. Takk for at du tar og taler til oss, Herre. Takk, Herre, for at du også gir meg nåde til å formidle det du har lagt på mitt hjerte. Og jeg takker deg for alle som er her i kveld. Og jeg ber om at de virkelig skal få noe ifra deg. Det er vår inderlige bønn for denne siste kvelden av konferansen. Og hvis du vil ta imot fra Gud, kan ikke du bare si amen til den bønnen der. Amen. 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 Det er godt å være her og prise Gud sammen. Det er alltid så herlig å gjøre det. Det er virkelig godt å være her siste kvelden på Open Heaven. Jeg har tenkt litt på, for det er ofte det som kan skje, det er i hvert fall, og jeg har vært skyldig i det selv, at når man er på en herlig konferanse, og det er masse herlige møter og innspill, og Gud taler og sånt, og så er jeg veldig glad i å ha en notatbok, så jeg kan skrive ned det, virkelig de tingene som talte til meg, og jeg har gått litt gjennom de møtene og de tingene som har skjedd, og bare grunnet på at det oppleves som om Gud legger på en måte grunnlaget for tidene vi skal inn i, at han gjør oss klare. For det er som om, hvis jeg kan si det på den måten, at den type kristendom som kommer til å ha gjennombrudd i landet vårt fremover, det er en sånn frimodighetskristendom. Amen. At kristne handler, de tror, de står på Guds ord, de lyder den hellige ånd og går en vei som, det er jo en livsstil som Gud har kalt oss til å gå, men vi kanskje i landet vårt, i en helhet litt for lenge har blitt komfortable med at vi har hatt det så bra. At det var noen som stilte et spørsmål en gang, og jeg tenkte, wow, for et spørsmål. Og han sa, hvis den hellige ånds nærvær hadde blitt tatt vekk ifra møtene våre i dag, hadde vi merket noen forskjell? Har vi blitt for profesjonelle og flinke i å gjøre menighet, eller produsere, eller ha møter, eller er vi tilgjengelige og hungrige og sultne og åpne for den dimensjonen som har med Gud å gjøre? Og jeg kjenner at det er noe dypt i mitt indre, og hvis man kan bruke disse ordene, som nesten er litt sånn underernært eller lengter etter noe mer. Og jeg kan jo si det som så at jeg har jo opplevd at jeg har fått møte Jesus, blitt frelst, fått oppleve hans kjærlighet. Jeg har fått blitt fylt med den hellige ånd, men jeg kjenner fortsatt, det er mer. Det er noe mer jeg ikke kommer i berørte med enda. Det er en lengsel og en hunger etter mer. Så det jeg ønsker om å dele og sette fokuset på denne siste kvelden her, det har det med frimodighetskristendom å gjøre. Amen. Vi trenger å få denne frimodighetskristendommen tilbake. Og det er ikke bare at vi blir litt mer høylytt på møtene, selv om det er herlig, fordi det er noe som blir berørt, og i den hellige ånd også løfter vi vår røst, og det er bra, men jeg snakker om en sånn frimodighet som handler, som går på, som står i tro, som lyder den hellige ånd, og som ikke bøyer seg når tider er tøft, men står opp for Jesus. Amen.
Den type kristendom har jeg I hvert fall lyst å være med og se for bryte igjennom I landet vårt. Og før jeg går inn I det ordet som jeg ønsker å dele, så vil jeg bare nevne et par ting, bare som veldig kort I begynnelsen, for den som kanskje ikke kjenner meg, jeg heter Sebastian Limelen, jeg 25 år gammel, jeg gift med Natalie, og vi har nettopp fått en sønn, Liam, han 6 måneder gammel, og det en stor, stor glede å bli foreldre. Vi møttes på bibelskole, på Troens Bevis, Bibel- og Misjonsinstitutt. Der var også, jeg vet at du har vært rektor der tidligere, og det har vært fantastisk å bare få sitte I bibelskole I 3 år og bli marinert I Guds ord og kjenne at ordet gir tro og forventning. Og så har jeg vært med I noe som heter Jesus Revolution nå I 7 år. Dette det 7. Året I Jesus Revolution. Det går veldig fort. Jeg trodde jeg ble med I misjon 1 år og tenkte at det var det, og nå har jeg vært der siden. Så det farlig når du blir på en måte bitt av misjonsbasillen, eller at Guds ånd griper deg for hans hensikter. For du blir på en måte ødelagt for et normalt liv, hvis det går an å si det sånn. Jeg mener ikke på noen vond måte, men jeg må ærlig si, når du har smakt og opplevd ting med Gud, og sett og vært delaktig I ting, så har du blitt ødelagt for et normalt liv. Jeg kan på en måte ikke bare stoppe nå og tenke, ok, nå går jeg tilbake til ting jeg holdt på før. Jeg har sett for mye, jeg har hørt for mye, jeg har opplevd for mye med Gud, at jeg tenker at jeg kan gå tilbake og... Og hvis du hadde spurt meg for 8 år siden om hva skal jeg gjøre I livet, så hadde jeg nok ikke sagt at jeg kom til å bli en predikant og snakke om Jesus. For 8 år siden så var jo jeg 17 år gammel. Jeg levde mitt eget liv, for å si det sånn, gjennom å oppleve litt vonde ting I livet. Som 13-åring så skilte mamma og pappa seg, og jeg endte opp med å bli så utrolig sint på alt det som hadde med Gud og menighet og kirke å gjøre, og tenkte, jeg vil ikke ha noe med det der å gjøre, og bestemte, nå skal jeg være konge, nå skal jeg bestemme, nå skal jeg gå min egen vei. Og fra når jeg var 13, 14, 15, 16 og 17, så bestemte jeg meg, jeg skal drikke meg full, så jeg dro ut masse på fester, jeg herja, jeg endte opp å komme I mye slåsskamper, og det var en sånn sinne og en sorg, det var en sorg fordi jeg hadde mistet familien min og det jeg hadde skjært, men det var et sinne fordi jeg ikke forstod hvorfor det skulle være sånn, og jeg lot det sinne på en måte gå ut over mennesker mens jeg festa og drakk og holdt på med den type livsstilen. Og det gjorde jeg I flere år, jeg endte opp med å drikke, og på en måte, livet mitt, for å si det sånn, når jeg var 13, 14, 15 og 16, det var, jeg levde for helgene. Jeg tenkte, når jeg får gå ut og feste fredagskveld, da levde jeg liksom. Så jeg på en måte sleit meg gjennom skolen, og dessverre så skulka jeg kanskje, sist jeg sjekket dette, hva heter det, skolekortet, eller som du får, jeg hadde nesten en fjerdedel av på en måte årene mine på ungdomsskolen og sånt, det var I skulk. Og det var ved lærerens nåde så endte jeg opp med å ikke bli på en måte kastet ut av timene. Spansklæreren min til og med, hun ga meg en toer, bare sånn at jeg ikke skulle fortsette år etter år på det I klassen, bare for å få meg ut. Lykke til, Sebastian. Spansk ikke din greie, men vi vil ikke ha deg på en måte her, så det var nåde, eller jeg vet ikke hva det var, men det endte opp med å bli sånn. Og skal jeg være helt ærlig, så... Selv om jeg festa, jeg drakk meg full, jeg endte opp I slåsskamper, jeg endte opp med å få venner som var en del eldre, så når du 14-15 år på ungdomsskolen, og venner dine sånn 18-19, så får du tilgang veldig lett til alkohol, så jeg begynte å selge alkohol på skolen min. Så hvis du gikk på Vesong ungdomsskole på Kløfta, så tok du kontakt med meg hvis du hadde lyst på alkohol. Så jeg solgte det til vennene mine, og jeg fikk jo litt penger I ung alder. Og til min mors fortvilelse så ble jo dette her bare verre, for jeg tenkte, vet du hva, nå jeg sjef, jeg skal ikke høre på mamma eller pappa av den grunnen, nå skal jeg leve helt for meg selv. Og sånn holdt jeg på, og så begynner jeg på i videregående, Og da treffer jeg egentlig bånd. Da har du på en måte, når du har festet hver eneste helg og begynte allerede I 8. Klasse og gjort det hver eneste helg, du har drikket deg full, du har på en måte prøvd det du kan prøve, så selv det som på en måte begynte å bli populært blant mine venner som var 16, så var jeg allerede blitt lei og tenkte, det må da være noe mer. Og så ender jeg opp med å bli hjerteknust I et sånt forhold og ender opp på Halloween og bare drikker meg så utrolig full.
at jeg ender opp med å havne i en slåsskamp hvor jeg holder på å banke opp en fyr til døde. Heldigvis så var det noen venner som dro meg vekk sånn at han ikke endte opp med det. Og etter den dagen så våkna jeg opp og bare tenkte, hva har skjedd med meg? Jeg var livredd av den personen jeg hadde blitt og tenkte, hva gjør jeg nå? Så jeg på en måte gikk en depresjon, for å være helt ærlig. Jeg begynte å låse meg på en måte inn i rommet hjemme hos mamma. Jeg begynte å game og hver eneste dag. Jeg på en måte satt 8-10 timer og spilte Call of Duty, League of Legends og bare gikk inn i masse sånne spill og holdt på mange timer. For å på en måte unnslippe virkeligheten. Og jeg håpet jo virkelig at det finnes noe mer enn dette. Og så moren min da, hun en sånn Jesus halleluja dame. Hun litt sånn gæren, og hun ble jo nevnt i starten her. Og veldig glad for mødre, for jeg hadde en mamma som ba for meg, vet du. Hun ba liksom, Jesus, jeg ber om at sønnen min skal få møte deg og kjenne deg. Og hun gjorde det til og med sånn her, før jeg skulle ut på fest, så hun liksom sånn her på meg og sa, Sebastian, jeg ber for deg, og du kommer ikke til å ha det gøy i kveld. Det var liksom... Og vet du hva, når jeg var der og drakk og festet, det var som om jeg kunne merke at mamma ba. Jeg kjente liksom, søren, jeg klarte liksom ikke å nyte at jeg ble liksom full. Og det var liksom, mamma ødela på en måte litt det for meg, men hun ville jo det beste for meg. Og når jeg traff denne depresjonen og traff kjelleren, så visste jeg ikke helt hva jeg skulle gjøre. Så mamma tenkte, vet du hva, vi flytter til USA. Så jeg flytter til California som andre året på videregående. Jeg 17 år gammel. Jeg og lillebror og mamma, vi drar til California, til Sacramento. Og når du en norsk gutt, og du har på en måte vokst opp i samme læremiljø og lokalt, så er det trygt at du har gutta boys, og du kjenner alle, og det ikke noe skummelt. Men når du blir den ene norske utvekslingsstudenten på high school i USA, på en skole med 3000 elever, så var jeg ikke like tøff og kul lenger. Og jeg gikk fra på en måte å være ganske populær og med i gjengen på skolen på videregående til å på en måte være, jeg vet ikke hvem jeg er, jeg vet ikke hva jeg vil. Så når jeg hadde sjansen til å endelig på en måte finne meg selv i USA, så hadde jeg ikke peiling på hvem jeg var. Og jeg tenkte, hva gjør jeg nå? Så jeg oppsøkte på en måte samme miljø i USA. Men i USA, det litt annerledes enn i Norge. For i USA, der det like vanlig å røyke marihuana som det å snuse. Så jeg ble veldig raskt introdusert til på en måte den type livsstil. Og etter noen uker så begynte jeg å røyke marihuana etter skolen. Vi dro til en baseballpark og begynte å prøve det for første gang. Og så begynner jeg å gjøre det hver eneste dag. Og før jeg visste ordet av det, så var jeg med i den gjengen som kjørte rundt etter skoletid og solgte marihuana. Og jeg på en måte var så naiv som jeg var. Jeg hadde ryggsekken mellom beina og på en måte hadde all dopet som vi skulle selge på meg. Så i tilfelle vi ble stoppet, så fikk jeg skylden. Men i bytte så fikk jeg så mye gratis som jeg ville. Så jeg tenkte, ja, men det jo en god deal. Det var på en måte meg der. Og så holder du på, og du ender opp med å holde på litt for lenge, for et galt ja leder til et til galt ja, og når du har sagt ja til feil ting lenge nok, så ender du opp i trøbbel. Og det skjedde med meg, så jeg endte opp med å være på feil sted til feil tid. Jeg sa ja til å bli med på en litt sånn større handel. Han ene kompisen min han sa, nå skal vi tjene penger, Sebastian. Og flere tusen dollar når du 17 år gammel, det er liksom 10-20 tusen kroner, da begynner du å snakke litt penger for en 17-åring. Så han sa, Sebastian, nå skal vi tjene litt gode penger her, har du lyst til å være med? Og så redd som jeg var på innsiden, så jeg tenkte, åh, det har jeg egentlig ikke lyst til, men på utsiden, åh. Selvfølgelig, du kan regne med meg, Thomas. Og så ble jeg med og ender opp med å bli med på en sånn drug deal. Så i en leilighet i California i 2014, så kom vi inn, og det en sånn leilighet med sånn sofa-sirkel. Det en 8 karer der. Det er nesten som en sky på innsiden. Det var fordi det var så mye marihuana i den leiligheten. Du hadde spritflaskene på bordet. Du hadde firkanter med på en måte kokain, og du hadde kniver og pistoler. Og det var som å være i en film, bare at virkeligheten, det var mitt eget liv. Og der står jeg livredd og tenker, hvordan havna jeg her? Jeg vokste opp i en god kristen familie. Jeg opplevde noen vonde ting, men et dårlig ja ledet til et annet dårlig ja. Og til slutt, der var jeg i en dophandel i en leilighet i USA som 17-åring. Og alt på innsiden hadde lyst til å flykte for livet. Men jeg måtte jo være kul og holde maska og sørge for at det ikke gikk galt. Og der sto jeg, der var jeg,
och vännen min på måte prövar att förhandla och jag tänker, "Åh, nu måste vi måste skynda oss, vi måste skynda oss." Och så på måte ser han ene på mig och på måte pekar och säger sån här, "Hej du. Gutta boys, har det lust att vara med 5 minuter till så lovar jag att det kommer att få ett skicklig chock. 5 minuter, come on. Det är gratis, kom an, bara bli här." Det jag delar nu, det kommer dere kommer till att få gåsehud alltså, för det här där syke grejer. Ja, men det ska vi be om också. Okej, okay, det som blir det blir, come on. Det kommer inte att angra på det här. Jag ska inte hålla dere, vi ska inte låsa dörren alltså, men ge mig 5 minuter och så ska dere få låta gå om dere vill. Amen. Så det som skedde, jag är i denna dophandeln och vännen min han prövar och sälja de grejerna här. Och så ändrar han ene ledaren. Vi var 2 17-åringar. De andra var typ 25 plus och de var en del äldre än oss. Så säger han ene ledaren i det rummet pekar på mig och liksom sån där, "Hej du, du ska ta det dopet här." Och på något sätt blir sån tens stämning i rummet och det på något sätt, vad gör jag nu? Så jag prövade att le, prövade att vara kul så, "Ellers tack. Jag är ganska noob, jag är ganska färsk. Jag röker bara marijuana. Jag har inte prövat så starka grejer som det där. Ellers tack." Och så säger han föran alla, "Inte vara respektlös mot mig i mitt eget hem. Du ska ta de grejerna här nu." Vad gör du då? Du har omringat. Det är 8 karer. Vi är 2, vi är 17, de är 25. De har vapen. Du har liksom inte så mycket val då. Så jag på en måte, okej. Jag kan väl ta lite då. Och det de ender upp med att göra är att de ger mig 3 gånger så mycket som en vanlig brukare ville tagit. Jag tar grejen och efter 5 minuter så ender jag upp med att ha en överdose. Det föltes ut som jag var på mitt ut på havet i de största bölgene och jag bara drukna och sank ner. Sån föltes det. Han kompisen min, han på något sätt tar mig ut i bilen hans, hiver mig i baksätet och han på något sätt rister mig och försöker att väcka mig upp. Och han på något sätt slog mig i ansiktet och gjorde allt han kunde för att få mig tillbaka. Pulsen min var fortsatt där, men jag var helt borta. Och det som ändrar upp med att se efter några minuter och detta var akkurat så som det skedde, så börjar jag gå ut av min egen kropp och jag kan på något sätt se vännen min riste kroppen min, men där är kroppen min, men här är jag och jag är på något sätt en meter undan kroppen min och ser på den och jag blir fullständigt rädd för döden. Jag tänkte, "Dör jag nu? Går jag till himlen? Går jag till helvete? Dör jag nu?" Jag skönt att där är jag, men jag är utan min egen kropp och jag blev livrädd för var jag ändte upp med att gå. Och jag blev på måte där och lite visste jag att Gud hade snackat till mamma mens jag hade denna överdosen och hon var hemme och Gud sa till henne, "Nu må du be för sonen din." Så henne går på sina knän hemme och hon börjar ropa till Gud, "Gud, rädd sonen min. Icke la han gå." Och hon ber och hon gråter och ber i flera timmar medan jag har denna överdosen samtidigt. Hon hade ju inte tagit kontakt med mig. Hon visste ju inte annat än vad Gud hade visat henne. Och hon ba och hon ba. Och jag är överbevist om att det var mammas bönner som hållt mig tillbaka från att dö den dagen. Så efter några timmar på något sätt kom jag tillbaka i kroppen min. Och jag öppnar upp ögonen mina och jag har ett syn. Det är samma som att se på en film på en skärm med dina ögon öppna, men det var på måttet, det var inte någon skärm. Det var bara tinget och så kunde jag se hela livet mitt passera framför mig. Alla minnen i livet mitt gick förbi när jag var 3 år gammal, 4 år gammal, 5 år gammal. Jag kunde se alla minnen. Och plötsligt ser jag 11 år gamle Sebastian som var på en sån barnläger som liten och upplevde liksom något grej med Gud och plötsligt ser jag att jag var på ett sån möte så som det här och de snackade om Jesus och så sa han, "Fyn, kom fram hvis du vill ta emot Jesus." Så gick jag på måte fram som 11-åring och så plötsligt upplevde jag på nytt det jag upplevde som 11-åring och då skönte jag att det här jag har gått galt. Det är det här jag trenger och så vaknade jag upp. Och då bad jag i den bilen där och sa, "Gud, jag vill inte göra vad som helst för att få tillbaka det jag hade som 11-åring." För när du är så nära på döden av en ofrivillig överdose och du har sagt ett ja som leder till ett annat dåligt ja och du är ganska mätt på att pröva och finna meningen med livet. Jag trodde jag var i USA, collegefester, damer dricker sig full, rusa sig var livet, men det var så tomt.
For jeg kunne være høy, og jeg kunne kose meg, så kom jeg hjem, og jeg våkna opp, og jeg bare kjente, livet mitt så tomt og så meningsløst. På sosiale medier så det bra ut, men på innsiden var det dødt. Det var livet mitt i flere år. Og så roper jeg til Gud og ber den bønnen, sånn uke senere, så kommer denne gale Jesus-mammaen min og sier, du, kan ikke du bli med meg på møte i dag? Så tenker jeg, jeg var ikke så giret på det. Litt sånn som vi er nå, ikke sant? Nå er vi på en møte. Og så til slutt så tenkte jeg, ok, hvorfor ikke? Hvis Gud virkelig finnes, så som jeg opplevde som 11-åring, da skal han vise meg på dette møtet. Så jeg blir med på møtet, og jeg setter meg på bakerste rad sammen med mamma og lillebror, og møtet går i gang, og jeg tenker, ja, det var jo litt bra sang og musikk og så videre. Og så kommer en og begynner å snakke akkurat sånn som jeg gjør. Og så sier han det her. Jeg deler informasjon om møtet, liksom neste uke skal vi ha barbecue, og vi skal gjøre ditt og datt. Og så sier han, Gud talte nettopp til meg. For en uke siden, så var det en ung mann, og du er her i rommet, sa han, så ropte du til Gud, og du sa at du var villig til å gjøre hva som helst for å komme tilbake. Og han var ikke norsk. Fordi han er amerikaner, så han sier, hvis du er den unge mannen, reis deg opp nå! Og det var cirka 500 i det rommet der. Og jeg synker i stolen min, og jeg bare, dette her skjer i hjertet mitt. Jeg bare vet at jeg vet at jeg vet at jeg vet, det der er meg. Jeg hadde ikke peiling på hvordan den mannen visste at jeg hadde bedt den bønnen. Ingen visste at jeg hadde bedt den bønnen. Ikke moren min, ikke venner mine. Ingen visste at jeg hadde bedt og sagt, Gud, jeg vil ikke gjøre hva som helst. Og der sier han at du har bedt denne bønnen, og visste du han reiste opp. Og jeg har en kamp, og jeg bare kjenner at jeg har lyst, men jeg tør ikke. Alt i meg hadde lyst, men jeg tør ikke. Og så bare ber jeg en veldig enkel bønn. Så ba jeg, Gud, jeg har lyst til å reise meg, men jeg tør ikke. Og da hørte jeg en stemme for første gang si, Sebastian, jeg elsker deg. Stol på meg og reis deg opp. Og det var så høylytt, høylytt som du hører min stemme nå. Ikke utenifra, men på innsiden hørte jeg den stemmen. Og jeg reiser meg opp, jeg rekker opp hånda. Og i det øyeblikket så bare opplever jeg Gud. Jeg har aldri opplevd maken på. Jeg bare detter i bakken. Det var som en sånn kraft og nærvær. Og jeg ligger nede og jeg begynner å gråte. Og det er en kjærlighet jeg lette etter hele livet. Det var ikke kjærligheten som familien min ga. Den var bra, men den kjærligheten her var bare helt ekstrem. Det var alt jeg hadde lett etter, og så mye mer. Og i løpet av det øyeblikket der, og jeg lå på bakken i flere timer og gråt og opplevde denne kjærligheten, så visste jeg at det er det her jeg har lett etter hele livet. Og vil du vite hva jeg opplevde da? Det var det Bibelen snakker om. Jeg fikk oppleve Jesus. Jeg fikk oppleve at det her var ikke bare religion. Det var en ekte Gud som hadde en plan og en hensikt med mitt liv. Og han ga meg sjansen den kvelden. 16. november 2014 i California, i Folsom, så overga jeg mitt liv til Jesus den dagen. Og jeg trodde at kristendommen var kjedelig, og jeg tenkte, hva er det her for noe? Og jeg skjønte at kristendommen i sin helhet, det handler om å kjenne Gud. Det handler ikke om på en måte at man skal bare være med i en kirke, selv om en kirke kan være bra, sånn at det handler om å kjenne Gud. Og jeg skjønte at hvis jeg ikke hadde sagt ja til Jesus den dagen da, så hadde jeg snudd ryggen min til Jesus, og jeg visste at hvis jeg dør uten Jesus, så vet jeg at jeg fortjener den straffen, eller at jeg fortjener dom, eller helvete. Men jeg skjønte at Jesus, han ville ikke at jeg skulle gå fortapt. Da begynte jeg å skjønne ting i Bibelen, for Bibelen sier at Jesus kom ned på denne jorda for å leve et perfekt liv som ingen av oss klarer å leve. Han levde det livet som på en måte perfeksjonist, og levde det helt suverent. Og han ble fristet i synd, og syndet ikke. Og så sier det at han valgte å dø for de som var urettferdige. Han valgte å dø for meg. Han valgte å dø for dere, gutter og boys. Jeg vet at dere er her, og det er lørdagskveld, og det er så kult at dere bare stakk innom. Men dere trenger å høre det her. Jesus elsker dere og har en plan for deres liv. Det finnes så mye mer enn å på en måte bare... Det kan være litt gøy nå å liksom løpe etter jenter og utforske med sånne ting. Men min venn, ikke gjør som jeg. Du trenger ikke å gå så langt som jeg gikk for å skjønne at det er bare tomt i enden. Det du egentlig ønsker, jenter, og det som fyller hjertet ditt, det er å kjenne Gud.
Det finns ikke noe mer herlig enn å kjenne Jesus. Og det derfor Jesus kom. Han kom for dere, gutta. Han kom for meg. Han kom for alle dere som her I kveld. Fordi han har en plan og en hensikt med vår liv. Det var derfor han døde på korset. Og det var derfor han sto opp igjen. Og Bibelen sier at hver den som tror på han skal ikke gå fortapt. Men av evig liv. Det å tro på Gud, det liksom ikke bare å bøye hodet og be en liten bønn. Det når man sier, Jesus, jeg trenger deg. Jeg trenger deg, Gud. Frels meg. Og jeg vil si deg, når dere drar herfra I kveld, gutta, så det en bønn. Det en ting jeg vil at dere skal huske, og alle dere som her I dag, som jeg vil at dere skal huske, så sier Bibelen det her at alle som påkaller eller roper på Jesu navn skal bli frelst. Det sier Bibelen. Så det betyr at når dere går herfra, om dere gjør det I kveld, eller på rommet deres, eller hvor enn det måtte være, og sier, Jesus, jeg trenger deg! For det, yes, come on! Kanskje man gjør det her? Eller kanskje man gjør det på rommet? Men det herlig, og når du mener det I ditt hjerte, så sier Bibelen, om du tror I ditt hjerte, og du sier det med munnen din, så skal Jesus flytte inn I hjertet ditt. Amen. Men vet du hva Bibelen sier også? Vi har alle syndet. Vi har alle gjort feil. Ingen av oss her inne perfekte, og jeg den første til å si at jeg en synder. Men det var derfor Jesus kom for oss, så at vi kunne bli tillit og kunne få oppleve og bli renset og bli forvandlet. Så jeg her for å si, om du her I kveld, gutta boys, og jeg mener det så kult at dere ble respekt, Hvis dere her I kveld, hvem som helst av dere, og du ikke har fred med Gud, det vil si, om du hadde dødd I kveld, hvor hadde du havnet? Jeg sier det her med litt alvor, for ikke for å skremme deg, men så, det så lett å tenke, ja, men jeg så ung, jeg tar ikke stilling til det, men vet du hva? Ingen av oss kan unngå døden. Før eller siden så kommer vi alle til å dø, og da trenger vi å vite, hvor havner vi da? Og Jesus den eneste som lover oss at vi kan få evig liv. Ingen annen religion tilber det. Jesus sier, jeg veien, sannheten og livet. Og ingen kommer til Gud Faderen utenom ved han. Så veien til himlen, veien til Gud, det gjennom Jesus. Og det sånn som du gjorde, min venn. Det å rope til Jesus, jeg trenger deg. Og når du mener det fra et ekte oppriktig hjerte, så ser Gud til hjertet ditt, og han kommer til å forandre deg fra innsiden ut. Så jeg har lyst til å gjøre en ting sånn som denne pastoren gjorde I USA. Jeg har lyst til å gi alle som her inne en mulighet til å respondere på evangeliet, til å respondere på Jesus, og fra en egen fri vilje å si, Jesus, jeg trenger deg. Så mens vi sitter her og jeg har delt med dere, så vil jeg spørre deg et spørsmål. Hvis du her, og du har aldri personlig tatt en bestemmelse om å følge Jesus, jeg spør ikke om du har blitt barnedøpt, eller konfirmert, eller gjort sånne ting. Jeg snakker om du noen gang har tatt en personlig bestemmelse I ditt eget hjerte, hvor du sier, Jesus, jeg trenger deg, redd meg, jeg ønsker å leve for deg, kom inn I mitt liv. Om du aldri har gjort det, så har jeg lyst til å gi deg muligheten til å gjøre det I kveld. Så om vi kan gjøre det på denne måten her, vi skal bare... Hvis det blir naturlig for deg, bare lukk øynene et lite sekund her. Og bare bøy hodet, så skal jeg spørre deg et spørsmål. Hvis det deg, om du aldri har tatt en bestemmelse for å følge Gud, eller om du har gjort det før, men du har gått vekk fra Gud. Kanskje du elsker Gud før, men du har gått vekk fra han. Om du en av de to kategoriene, hør nøye etter. Hvis det deg, så skal jeg telle til tre. Og når jeg har telt til tre, så skal jeg be deg om å gjøre det han amerikanske pastoren gjorde med meg. Han sa, reis deg opp, og jeg skal be dere om å reise dere opp snart. Så jeg teller til tre. Hvis du her, og du har aldri tatt imot Jesus, så vil jeg at du hører nå. En, Jesus han elsker deg, og han plan for ditt liv. To, Jesus han døde for deg, og han stod opp igjen. Tre, hvis du trenger å ta imot Jesus, reis deg opp nå, så har jeg lyst til å be sammen med deg. Og det gjør du på din egen frie vilje. Come on. Det noen flere? Amen. Dere som gjort det, kan ikke dere bli med meg? Kan ikke vi be sammen? Jeg har lyst til å se dere og be sammen. Kan ikke dere komme ned hit? Så skal vi be sammen. Takk, Jesus. Come on. Gutta boys, det her bra. Ja, veldig lyst her. Jeg hilser på alle. Konge. Da, jeg tror det var alle.
Amen. Vi skal be sammen. Veldig enkelt. Jeg vet ikke hvordan dere havner her, men her vi, og det litt crazy. Men det bra. Gud kan virke litt sånn. Og det vi skal gjøre nå, vi skal bare be en veldig enkel bønn til Jesus og si, Jesus, jeg trenger deg. Jeg ønsker å kjenne deg. Så for dere, og dere reiste dere opp og tatt en bestemmelse. Og jeg vil bare si, det respekt til det. Og jeg håper når dere kommer hjem, så vil jeg bare gi dere en råd. Men kan ikke vi bare be? Så jeg ber veldig enkelt. Jeg ber først, og så, det ikke noe magi i det jeg ber. Du kan gjenta etter meg, vi gjør det veldig enkelt, sånn at det ikke det blir vanskelig. Så når jeg ber først, og så kan du gjenta de samme ordene etter meg. Dere klare? Ja. Da ber vi sammen. Så bare sier vi sånn, Jesus. Jesus. Jeg kommer til deg nå. Jeg kommer til deg nå. Jeg tror at du døde for meg. Jeg tror at du døde for meg. Og jeg tror at du stod opp igjen. Jeg tror at du stod opp igjen. Jesus. Jesus. Jeg trenger deg. Jeg trenger deg. Kom inn i mitt hjerte. Kom inn i mitt hjerte. Tilgi meg for alt jeg har gjort galt. Tilgi meg for alt jeg har gjort galt. Jeg ønsker å kjenne deg på ordentlig. Jeg ønsker å kjenne deg på ordentlig. Så Jesus, takk for at du døde for meg. Takk for at du døde for meg. Og at du elsker meg. Og at du elsker meg. I Jesu navn. I Jesu navn. Amen. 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 Og så har jeg bare lyst til å oppmuntre dere med noe veldig enkelt, gutta. Hvor gamle dere? 13. 13. Fantastisk. Dette her kanskje litt sånn sprøtt, litt rart. Hvordan havner vi her? Nå står vi foran på en scene, og vi ber en bønn. Men jeg har lyst til å bare oppmuntre dere. Når dere kommer hjem i kveld, og når dere ikke i guttegjengen på en måte, men dere helt alene, bare si, Jesus, jeg har lyst til å kjenne deg på ordentlig. Hvis du virkelig finnes, så har jeg lyst til å kjenne deg. Kan du vise meg hvem jeg? Kan dere love at dere ber det når dere kommer hjem? Ja. Herlig. Har vi noe ting vi kunne gitt i, eller noe sånt? Vi vil veldig gjerne ha kontakt med dere, få lov til å invitere dere til et ungdomsmøte, til noe som kan hjelpe dere til å gå videre med Jesus. Og nå har dere begynt på en vei, kanskje sånn litt snublende, litt forsiktig, men dere har begynt på en vei som vi kaller for livets vei, vi kaller for å kjenne Jesus. Og det et helt liv som ligger foran dere. Sebastian har levd med Jesus i 9 år. Vi andre, jeg tror jeg har levd med Jesus kanskje i 40 år. Så det et spennende liv. Det det vi kan si. Det et kjempespennende liv. Men vi vil også gjerne gi dere og sende til dere, hvis ikke dere dukker opp på en av våre møter, så vi vil gjerne gi dere en bok som innføring til det kristne livet. Men Bibelen tror jeg kanskje dere har. Nei, dere har ikke det. Hvor? Ja. Så kommer den både på norsk og engelsk der. Men dere kan også få en, kan du si, forklaring av Bibelen. Så det det vi vil gi dere. Men vi vil veldig gjerne få kontakt til dere, bare sånn at dere kan skrive ned navnet deres og helt kort telefonnummer eller navn og adresse. Så Saro her, hun vil gjerne gjøre det der ute, så kan dere gjerne komme inn igjen etterpå, så dere behøver ikke å liksom gå etter det her. Men hvis dere går ned til Saro, så kan dere gi henne navnene deres, gjerne skrive det opp også. Så blir det kjempebra. Velkommen inn i Guds rike. Velkommen til å bli Guds barn. Det faktisk det dere her nå. Noen voksne, noen faktisk ungdommer som dere, men vi alle barn av Gud, og det en fantastisk liv som ligger foran dere, som dere har begynt på i dag. Gud velsigne dere. Får jeg hilse på dere? Hva heter du? Alexander. Egon heter jeg. Du heter? Sam. Jakob. Å, herlig. Øyvind, så bra. Daniel, det jo kristne navn hele veien, jo. He? Marius, velkommen inn i. He? Jo. Jon? Nei, Jo. Jo, ja. Det jo Johannes, vet du. Det bare kristne navn nesten hele veien. Velkommen. Samuel et kristne navn. Ja, det profeten Samuel, vet du. Og dere alle sammen stort sett har kristne navn. Så gi dem en klapp. Fantastisk herlig. Veldig, veldig bra. Takk for det vitnesbyrdet, og jeg pastor i den menigheten her. Vi samles ikke i dette huset, men i et annet kulturhus,
om søndagene. Dere hjertelig velkommen, men vi vil sende noe informasjon til dere. Sånn at dere bor alle i Kolbotten, eller? Ja. Så veldig respekt av at dere kom, og at dere var med og tok imot Jesus. Vær så god, så kan dere gå til Saro, og så hjelper hun med å gjerne komme inn igjen etterpå også. Gud velsigne dere. Kolbotten håndballag G909. Amen. Takk, Jesus. Ble det litt annerledes enn det jeg hadde planlagt? Men jeg håper det går bra. Amen. Vi rede i tide og utide, sier Bibelen. Så når fisken hopper opp i båten, så skal vi ikke la den hoppe ut igjen. Så som vi hørte i går, vi tar av slira, så setter vi i gang. Amen. Ja, det her var bra. Amen. Jeg skal ikke holde på noe veldig mye lenger, men jeg tror det her var nesten en liten illustrasjon som sier mye mer enn det jeg kan si selv. For jeg skulle egentlig snakke om det med frimodighetskristendom. Det må bare gå på å handle. Og her fikk vi et litt sånn live eksempel på bare gå på, endre planene og følge den hellige ånd. Amen. Amen. Takk, Jesus. Nei, det her var en herlig, herlig kveld. Amen. Takk, Jesus. Amen. Herre, vi bare ber for disse gutta boys. Herre, takk for at ditt ord har blitt sådd i deres hjerter. Og Herre, jeg ber om at det virkelig skal få spire til liv, Herre. Jeg ber om at de kommer til å ligge på sin pute i kveld og bare tenke på hva var det som skjedde. Og at ditt navn, Jesus, kommer bare til å klange i deres hjerte, og de kommer til å begynne å snakke til deg, Jesus. De kommer til å stille spørsmål. De kommer til å finne fram bibler som de har i sitt hjem. Jeg bare ber, Herre, la det du har startet i dag, Herre, la det få lov til å fortsette og modnes og fullføre i Jesu mektige navn. Og så ber vi, Herre, om at ingenting skal få lov til å stjele det som har blitt sådd, Herre. Vi ber om at det skal få være god jord som skal bære frukt i Jesu mektige navn. Amen. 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 Takk, Jesus. Amen. Det gøy det her. Amen. Jeg opplevde at det var det Gud hadde. Liksom, det var en sånn overraskelse for oss, det her. Så, amen, det er det her jeg brenner for. Forkynne evangeliet, vinne ungdommer. Så når jeg så de satt seg og holdt på, jeg måtte bare ta... Jeg vet ikke om dere merket det, men jeg bare endret planene og opplevde at det var riktig. Men la det her få være en sånn greie som vi bare inn i 2023, at vi bestemmer oss. For skal jeg være helt ærlig, når det gjelder det med frimodighet, jeg kan dele noen minutter, og så bare ber vi og priser Gud sammen til slutt. Men det med frimodighet, jeg har aldri følt meg frimodig. For jeg tenkte at frimodighet, det er noe, noen kanskje en personlighetstrekk til noen mennesker eller noe sånt, men frimodighet, skal jeg være helt ærlig, det er en ren bestemmelse, og jeg bare stoler på Gud, uavhengig hva du føler. Så frimodige mennesker har bare bestemt seg, nå har jeg tatt et valg, jeg skal gjøre det selv om jeg føler det eller ikke. Og når du tar den bestemmelsen, så kommer også ånden og gir deg kraft og styrke til å stå det der helt ut. Så frimodighet er en bestemmelse å gjøre ting selv om du føler deg redd, selv om du kan kjenne på frykten. Og det var egentlig mitt budskap i kveld, at i det året som ligger foran oss, så må vi være frimodige. Og det er en bønn jeg vil bare dele helt til slutt, og så skal vi be. Amen. I Apostlenes gjerninger, kapittel 4. Der står det om når Peter og Johannes, de hadde prekt evangeliet, de hadde bedt for en mann som var lam, og denne lamme mannen ble fullstendig helbredet, og ryktene spredde seg, og de forkynte evangeliet. Og de religiøse lederne på den tiden, de ble helt opprørt av at de kristne, disse Jesu etterfølgerne, fikk framgang, så de bestemte seg, nå kaller vi til oss Peter og Johannes. De slo dem, og de hadde avhør, og Bibelen sier at de trodde
truet dem om at de ikke fikk lov å forkynne Jesus oppstandelse fra de døde. De ble truet, og da sier Peter, vi kan ikke annet enn å vitne om det vi har sett og hørt. En mann fylt av den hellige ånd var frimodig i det øyeblikket der. Men så sier Bibelen at etter de hadde blitt slått og opplevde at de ble truet, så sier Bibelen i kapittel 4, Apostlenes gjerninger, kapittel 4 og vers 29, at de gikk til sine egne og de begynte å be. Og dette her er den bønnen de ba, og la dette her være en bønn for oss i 2023. Dette er en bønn jeg ber selv, men la det her være en sånn frimodighetsbønn for dette året som ligger foran oss. Dette her er det Peter og apostlene ba etter de ble truet og opplevde motstand. De ba det her i vers 29. Herre, legg merke til truslene deres, og gi dine tjenere å tale ditt ord med all frimodighet. I det du rekker ut din hånd til å helbrede, og at tegn og under skjer ved din hellige tjener Jesu navn. Og da de hadde bedt, skalv stedet hvor de var samlet, og de ble alle fylt med den hellige ånd, og talte Guds ord med frimodighet. Og vers 32 sier hva som skjedde etterpå. Hele flokken av troende var ett hjerte og en sjel. Det var ingen som sa at det, noe av det han eide var hans eget, og de hadde alt felles. Og med stor kraft avla apostlene vitnesbyrd om den Herre Jesu oppstandelse, og stor nåde var over dem alle. Amen. Sånne, og de ba med andre ord, det er som jeg kan skjønne hvorfor de ber, fordi trykket ble større. Forfølgelsen ble mer intens. Trusler, de ble slått, og så etter hvert så kommer Saulus, før han ble Paulus, på banen og begynner å drepe kristne. Det var tøft å følge Jesus i begynnelsen. Det kostet litt, og de kunne ikke annet enn å bare si, Gud, gi oss frimodighet til å fortsette. Hvis ikke du fyller oss, så kan vi ikke fortsette. Du må fylle oss. Du må la tegn og under komme. Du må gi oss frimodighet. Det var en bønn ifra apostlene. Og om de var desperate nok til å si, Gud, du må gjøre det. Hvorfor skulle ikke vi be den samme bønnen nå? Jeg kjenner det. Det kan koste litt bare å sitte på bussen og snakke med en fremmed. Det er nesten lettere å stå her og snakke enn å vitne til naboen på bussen. Jeg merker, Gud, gi meg frimodighet, og så bare tar jeg en bestemmelse og ikke hører på følelsene mine, og så handler man. Amen. Det er en sånn bønn jeg har for 2023, at vi skal få frimodighet til å gjøre det vi er kalt til. At vi faktisk, det vi vet er sant, og vi er overbevist om i Guds ord, at vi bare sier, Gud, vi vil gjøre det, og gi oss frimodighet til å stå det helt ut. Ikke noe halvhjertet kristendom, men en helhjertet kristendom med stor frimodighet og brann og kjærlighet i hjertet. Da er det ingen som kan stoppe den type menighet. Amen. Så det er min inderlige bønn og budskap i kveld. Må vi gå inn i 2023 med stor frimodighet. Med stor frimodighet. Så jeg vil egentlig be ut ifra det samme. For det stod at de samlet sine egne. Her er vi kristne, og vi er samlet, og jeg har lyst til å be sammen om at Gud gir oss frimodighet. Ikke bare predikanten, men menigheten. Det stod at alle ble fylt på nytt. Dette her var de samme gutta som ble fylt i øvre sal. Det var ikke en ny dåp i den hellige ånd, men det var en ny forløsning at ånden bare fikk romme enda mer. For i å forkynne og bli prøvd og forfulgt, så ble det avslørt for apostlene, vi trenger mer frimodighet. Og da overga de frykten til Gud, og Gud bare fylte dem med mer. Amen. Det var ikke en ny dåp, men det var bare mer. Det er ikke alltid at man klarer å sette alt i sånne teologiske bokser, men det jeg vil si, det finnes mer. Det finnes mer enn å bare ha inngangen i tungetallet. Det finnes dybder, høyder, lengder og bredder i Gud som vi alle kan ta del i hvis vi bare sier, Gud, fyll meg med mer. Ta over alle områder i mitt liv. Å, Gud, gi meg frimodighet i tidene vi møter. Jeg ønsker ikke å sitte på sidelinjen, jeg vil være med. Amen. Det er en sånn bønn jeg har som vi skal be sammen nå. Så kan ikke vi reise oss opp sammen her til slutt. Takk, Jesus.
Åh, tack Jesus. Vi priser dig Jesus. Hvis det er mulig, kunne vi fått lovsanger nå, så bare har vi liksom bønn og takksigelse for også det som skjedde og det som har begynt i disse guttene der. Og at det også var på en måte en sånn, nesten en sånn tegn fra Herren at gjør dere klare for høsten er moden. Var det ikke det du delte? Bare se, her hopper de inn. Amen, noen har bedt, vet du. Kan hende de har foreldre, eller onkler, eller tanter, eller besteforeldre som har bedt om at noe skjer, og så får de høre på neste familietreff. Nei, vi bare havnet på et møte og fikk høre evangeliet, og vi ba en bønn, og bare, amen. Vi plutselig blir vi vandrende bønner. Vi ber jo om at sånt her skal skje, og så skjer det. Amen. Vi må ikke bli overrasket. Men vi blir jo litt det, men det her er normalt. Og mer skal det bli. Å, vi priser deg, Herre. Kan vi ikke bare løfte hendene våre til himmelen og bare takke han, Herre? Å, vi takker deg, Herre. Vi takker deg for en ny tid, Herre. Vi takker deg, Herre, for de 2-3 årene som ligger bak, Herre, av pandemi og alt sånn, hvor alt som ble ristet, Herre. Det var prøvende tider, men vi kjenner, Herre, at gjennom prøvelsene så kommer det ny herlighet. Det kommer en fornyet tro, en tro som har blitt renset gjennom ild. Og vi bare sier, Herre, 2023 vil vi være med på det du gjør, Herre. Vi vil ikke sitte på sidelinjen. Vi vil ikke bukke under for de kreftene som bryter i vårt land. Vi vil reise oss over det. Vi vil bruke vår autoritet. Vi vil be. Vi vil bli fylt. Vi vil handle. Vi vil leve det frimodige livet du har kalt oss til å leve. Så Herre, her er vi, og vi innvier oss for dette året, og vi bare sier, la ditt rike komme, Herre. La din vilje skje i Norges land, Herre, slik du har tenkt i himmelen. La det bli manifestert her på jorden. Å, det er vår inderlige bønn i kveld, Herre. Og begynn med oss, Herre. Begynn med oss her i kveld. La frimodigheten bli forløst, Herre. Fyll oss på ny med mer brann, med mer ild, Herre. Slik som apostlene ba. Gi oss mer frimodighet til å tale ditt ord slik vi bør. Å, la tegn og under komme, Herre. I Jesu mektige navn. Åh, det er vår bønn. Bare løft din stemme til Herren i bønn akkurat nå. Takk, Jesus. Åh, takk, Jesus. Korabashi kiriende. Förtjänar allt. Helig är ditt namn. Helig är ditt namn. Jesus, du förtjänar allt. Helig är ditt namn. Ja, helig är ditt namn. Jesus, du förtjänar allt. Jesus, du förtjänar allt.
fortjener allt. Helig är ditt namn, värdig, värdig är ditt namn, Jesus. Du fortjener allt. Värdig är ditt namn, värdig är ditt namn, Jesus. Du fortjener allt. Tack Jesus. Oh, ramahandoro borielemende diriende. Oh, vi är så förväntningsfulla Herre till det som är nu och det som ligger föran oss Herre. Vi bara känner det i vårt inre Herre att vår tro Herre blir förnyet. Vi blir löftet upp Herre till att se ting slik du ser Herre. Å Herre, takk Herre for det profetiske tegnet om at det ordet vi fikk høre Herre om at høsten er moden, løft øynene og se, og vi fikk sannelig se, Herre, at høsten er moden i Norge, Herre. Vi tror virkelig, Herre, at vekkelsestider er kommet for å bli, Herre. Det tror vi av hele vårt hjerte, og vi bare ønsker å si, Herre, på hvilken som helst måte vi skal være delaktige, Herre. Vis oss veien vår, Herre, til å be, til å gi, til å gå, til å lyde, til å medarbeide, til å engasjere oss, Herre, i det du gjør her i landet vårt, i kontinentet og til jordens ender, Herre. Vi tror, Herre, at du kommer snart. Vi tror at du kommer snart for å hente din brud. Og vi ønsker å vinne så mange mennesker som mulig før du kommer tilbake, Herre. Halleluja. Å, jeg bare kjenner vi skal gjøre den tingen her. Vi bare har en mulighet for å be sammen i forbønn og betjening. Om du er her og du ønsker bare å bli berørt av Gud for hans evige hensikter og bare si Gud, så som Peter og Johannes, de kom til sine egne, nå er vi sammen. Og de ba, og de sa, Gud, gi oss mer frimodighet, og de ble fylt med mer av den hellige ånd. Og det sto etterpå, så gikk de og hadde enda mer kraft i det de vittnet, og stor nåde hvilte over dem. Om du bare kjenner, Herre, jeg vil ha den frimodigheten som Bibelen kaller meg til å leve i, inn i 2023 og årene som ligger foran. Kan ikke du komme fram, så bare gjør vi scenen her fremme til et sånt alter, og vi ber. Vi innvier oss, vi bare sier, vi ønsker 2023 velkommen, og alt det Gud har for oss, og så ønsker jeg å be og betale.